Hei, da skal vi kikke på do-loop-løkker i dag. Det som er forskjellen på en do-løkke og det vi har sett på tidligere, som var en for-next-løkke, er at en for-next-løkke har begrensninger på seg. Ved at du sier for eksempel for x lik 1 to 100, så looper den altså 100 ganger, og så stopper den. Med ei do-løkke så kan den i prinsippet kjøre evig, og så setter vi heller et dynamisk vilkår som avbryter løkka. Det medfører en risiko for at du kan skrive en do-løkke som kjører evig. Gjerne i vannvare, det hender rett som det er. Så vær oppmerksom på at det også finnes en sånn liten dødmannsknapp i VBA, som gjør at du kan stoppe kode som kjører. Uansett hvor den kjører i Excel og hva den gjør, så kan du bruke denne funksjonen til å stoppe all kode. Og da stopper du programmet og kjører det inn i debug-modus. Så ikke noe kode kjører etter det. Den snarveien er en tastatursnarvei. Det er kontroll, alt og pause. Så jeg anbefaler deg bare se hvor pauseknappen er på tastaturet ditt. Det kan hete break hvis du har engelsk tastatur. Men kontroll, alt og pause på likt stopper altså kode. Ok. Den grunnleggende strukturen i en do-løkke er da do, loop. Sånn som jeg har skrevet inn denne løkka nå, så vil den kjøre evig. En ting vi kunne tenke oss at en do-løkke skulle gjøre, var å for eksempel øke en variabel inntil du når et visst punkt. Så la oss si at vi skal ta variabelen x som vi har der oppe, og sette x til en verdi større for hver loop. Så x lik x pluss 1. Så skal vi si at vi skal loope inntil x er 50 000. For å kunne sette inn et vilkår da, som får oss ut av løkka igjen, så sier du da while x mindre enn 50 000. Dette vilkåret kan du sette enten først, så det gjør at hvis den kommer hit og ser at x er 50 000 eller større, så lar den være å kjøre løkka. Du kunne også satt vilkåret her, og det gjør at når den kommer hit, så sjekker den om x fortsatt er mindre enn 50 000, og hvis den er mindre enn 50 000, så sender jeg det tilbake til do. Så med denne algoritmen, så vil vi få, med denne loopen, så vil vi få samme resultat på x, enten vi setter vilkåret først eller sist. I andre tilfeller, så kan det hende at du ønsker at det er spesielle grunner til at du ønsker while-vilkåret enten først eller sist. Du kan tenke deg hvis du skal gjennom en eller annen array som du ikke skal skrive over U-bound på eller et eller annet sånt nå. Hvis vi forsøker å kjøre denne nå, så ser vi at den teller til 50 000 og skriver ut, da her nede, skriver ut verdien av variabelen etter at loopen har kjørt. For ordens skyld så kan vi også forsøke å sette inn vilkåret her oppe, og da ser vi at akkurat det samme skjer. Så funksjonaliteten er den samme, så fremt det er greit at den, eller så fremt det vilkåret er på denne måten. I andre tilfeller så kan det hende det er et poeng å bytte. Nå har vi jo en algoritme som genererer tilfeldige tall, så vi kan jo forsøke å lage
en algoritme som ser hvor mange forsøk vi trenger på å finne et bestemt tall med den tilfeldighetsgeneratoren vår. Så hvis vi sier at x skal settes lik random number, og så skal vi ha et minimum på 1 og et maksimum på 1 million, for eksempel. Og så kan vi jo da si at vi skal printe ut en eller annen iterator, så jeg har en variabel der oppe som heter i. Så jeg sier da at i lik i pluss 1. Så for hver gang denne loopen kjører, så øker i med 1. Og så sier vi at i skal printes ut etter at loopen er ferdig. Og nå er det jo ikke godt å si hvor lang tid det vil ta før han finner et bestemt tall. Så la oss si loop while x ulik 58.691 for eksempel. Jeg tror kanskje vi skal redusere til 100.000 bare for at dette ikke skal ta veldig lang tid. Så hvis vi forsøker å kjøre den, så ser vi at nå kjører den og tester ut stadig nye, og der var den ferdig. Og da ser vi at den har altså kjørt 10.505.613 ganger før han støtter på det tallet. Det var vel faktisk en del over forventning, om jeg tror jeg må prøve den en gang til. Ja, der kjører han 7,7 millioner ganger. Ok, det var litt mer enn jeg trodde han skulle kjøre, men som jeg nevnte også da vi laget den tilfeldighetsalgoritmen, så er ikke denne tilfeldighetsgenereringen helt 100% i VBA, så det er ikke helt virkelig tilfeldige tall du får ut. Det er i hvert fall det grunnleggende på do-løkke. Hvis du blir bekymret for om du gjør feil i en sånn do-løkke, så finnes det, ved å bruke dette prinsippet her sånn, en måte å sørge for at den stopper. Så bare sånn for å sikre deg, så kan du jo da legge inn en iterator i løkka, som i for eksempel, som ikke betyr noe. Og så sier du bare at den skal do while i mindre enn si at 10 millioner for eksempel. Da sier vi egentlig til denne løkka at hvis du kjører 10 millioner iterasjoner, så stopp uansett. Hvis ikke, fortsett til x når dette måltallet vårt. Så vi kan forsøke å kjøre den en gang til. Unnskyld. Jeg kan ikke sette to, jeg må selvfølgelig sette det i mindre enn 100.000. And x skal vi se, unnskyld. Or x lik 58.922, eller hva det var vi hadde. Sånn. Og da kan vi kjøre den. Og da ser vi at den gikk til 10 millioner og stoppet. Alright, det var det for denne gangen.